Yeah, keep it. Salad there. Good. Ja. Og så er det
Ja, for å si det mildt. Jeg var glad når jeg startet den kampen her. Det var mye temposving du får på det. Ja, det er det. Det er spesielt når standard er sånn, så intensivt, at du som første måtte legge en Rebelmaster rundt 3 har kjempeoppdrag. Det svart splash, nytt egentlig. Ja, det nok jeg selv dyrt med. Men jeg liker det veldig godt. Ja. Så litt. Nei, holdtriffen jo genial med alt mulig smakebil, tror jeg. Så. Den det. Jeg har Fancy Goblin for nektoblokket og holdtriffen, så jeg tar den med blokket. Ja. Alright, jeg begynner jeg. Ja. Det høres ut som et godt valg. Keep it up. Yep.
Cottis. Har du skulle inte? Tänk om jag ska respondera för okay. Du går till combat. Det är ett kort jämpande. Ja. Tumbok. Stopp. Kör vi då. Ja. Bra. Ja. Combat. Ja. Tack för tiden. Fint opplegg. Ja. Nei, du gikk bare rett i attack, så fikk liksom ikke helt tid til å respondere.
Ja, nei, så jeg tenkte at takk kundene dette var seg også, det var ikke stoppet på en del. Ja. Smak. Ja. Det går fort. Kan säkert betala en röd och en colorless. Yeah. Sacrificing another creature. Ja. Yeah. Och två på player. Ja. Yeah. Kan du säga han? Och så kan jag sacrifice en annan creature. Men han är grave. Och då går han till han. Man kan inte magma spraya mig nu, är det som är grejen? Ja. Ja, det fick ju väck blodsukt. Det var ganska bra. Plus det eksploderte det skikkelig. Jeg tar den. Ja, keep it. Right. Ja. Fetch. Det er ganske lurt. Jeg passer til deg. Ja. Hardcast. Ja. En stopp. Ja. Same god. Outburst.
tur. Skyt opp. Skyt en takk. Ja. Ska vi se. Ja, no luck. Så en. Så det du som uppstår. Ja, familjer med jobb. Noe godt av det? Ja. Akkletning. 2 og 1. Combat. Så finner man meg. Hva er det? 16. Du fikk jo 1. Ja. Spray? Ja. Combat. Skal du ta? Hvordan? Skal du ta? Combat? Ja. Yep. 2 på den, 1 på deg. Tøff kampen.